Ja, velkommen til Vertingshow. Jeg skal se litt på noen nye funksjoner her som gjelder å lage sirkler som er på kan være på et hvilket som helst plan. Da. Et plan, det er jo for eksempel et triangel. Det vil jo ha et plan, på grunn av at det er 3 punkter i et triangel. Og det er vel det automat, da er det nødt til å bli et plan. Er det fire punkter for eksempel i et polygon som har 4 punkter, det behøver ikke å være i et plan, for der kan det være i hvert fall 2 forskjellige plan. Men et triangel, det er nødt til å ha bare et bestemt plan. Og med det så menes det jo hvilken retning det har det. Altså, for eksempel hvis vi nå tegner et triangel her, kan vi rotere det litt. For eksempel 10 grader rundt x, 10 grader til rundt x, 20 grader, 30 grader rundt x, der. For eksempel her i høyrevinduet, så vil jo x-aksen gå rett inn og ut av vinduet, sånn som den står på skrå der, så skulle den bare da 30 grader i forhold til den loddrette aksen der. Den loddrette aksen her, det er jo y-aksen da, men x-aksen går rett inn og ut her da, i høyre vinduet. Her i frontvinduet så er jo x-aksen da, horisontalt fra venstre til høyre da. Og likedan her i toppvinduet. Men her vil den loddrette streken da var z-aksen. Men vi roterer litt mer, roterer rundt y nå. 10 grader, 20 grader, 30 grader. Jeg kan rotere litt som z også. 10, 20, 30, 40. Hvis vi nå ønsker å lage en sirkel på dette planet her, som den trekanten har nå, så kan vi gjøre det med å bruke denne select face og huka for 3D-vindu, og så huka vi for CSV, det betyr create selected vertex. Må jeg zoome ut litt her i 3D-vindu så vi ser den. Og så klikker vi bare her på den trekanten der, og der museprekkeren er, der blir det sett inn et punkt som blir da selectet da. Og da kan vi gå på toolspace, sirkel, og så angir vi bare en radius, for eksempel 20, og så bare klikk den knappen 3D-sirkel, sånn. Og da ser vi at vi fikk en sirkel da, som er nøyaktig på planet til det triangelet. Når jeg roterer her nå, så ser vi at det flimrer. Og det er på grunn av at de ligger på akkurat samme planet. De overlapper hverandre, de her objektene der. Det er derfor det flimrer litt der. Så, men nå kan jeg jo faktisk, hvis jeg selekter allface her nå, så kan jeg retriangulere det her nå. Sånn at det blir integrert som et objekt der. Retriangulate selected face. Ja, der bruker jeg front her. Og kan jeg bare bruke den select multiple face, og så bare dra en liten firkant rundt senter der. Så får jeg selekte alle facene på sirkelen. Kan jeg jo slette de hvis jeg vil. Delete de. Sånn. Og dermed så fikk jeg jo borre et hål da i den trekanten der.
Og hvis du nå selekter Alphase her, så kan jeg jo ekstrakte den. Kan jeg ekstrakte en type, for eksempel. Sånn. Så fikk jeg da en sånn trekant med hull i her. Så det kan jo være nyttig å ha en sånn funksjon som kan liksom lage en sirkel på det planet av et triangel. Nå kan man jo gjøre mye morsomt. For eksempel så lager jeg en sånn liten funksjon som kan lage en sånn sirkel på alle face som er selecta. Og hvis vi nå lager en globe sånn, select all face, og så går jeg bare på å lage en ny her funksjon, så spare circlets, og da blir det automatisk laget da. Og sånn satt inn sånne sirkler der på hvert face. Jeg gjorde det bare på en sånn enkel måte at jeg bare delte hvert face i 3, og dermed så ble det satt inn et senterpunkt da, for hvert face. Og der lagde jeg da laget jeg en sirkel da, som men hvis jeg nå selekter kun globen select group, bare klikk her utenfor de sirklene på selve globen da. Så kan jeg delete den selected face, og da sitter jeg tilbake bare med kun de småsirklene som ble laget. Så det var litt morsomt. Kan maksimere den, og da ser man jo liksom at selv nå er det jo store avstander mellom hver sånn sirkel her, men allikevel så ser det ut som at det er en rund globe da. Selv om at det er ganske mye tomrom her da, mellom de her små sirklene. Så og det er jo en god demonstrasjon på hvordan øyet blir lurt for disse små sirklene her. De er helt plan. En sånn små sirkel her, den er helt plan. Men allikevel så ser det ut som det er rundt når vi ser liksom hele her. Så øyet klarer ikke liksom å identifisere hver detalj og se at den liksom er rett. Når vi betrakter det her nå, så ser det ut som at det er krumme. At det liksom... Men, ja, nok om det. Men det var jo litt morsomt å lage en funksjon der. Så hvis du nå går på innsiden av globen, så ser det ut som vi har en stjernehimmel der. Så men denne funksjonen her med å få lagd sirkler som er på samme planet av et face, det var ikke noe sånn veldig enkel oppgave. Jeg måtte jo søke litt på nettet for å finne hjelp til å finne løsning på det, men jeg fant jo ikke noe komplett løsning på det. Jeg fant delvis løsning, altså. Så jeg brukte jo litt av det, og men så fant jeg ut en veldig enkel og fin metode for å få det til å bli en komplett løsning. Så det var veldig utfordrende og morsomt å få til det der.
Og det åpner jo for masse muligheter da, senere. Og det er jo det som er så morsomt med programmering, at man får jo liksom et bibliotek med løsninger. Så står man overfor et nytt problem, så kan man oftest løse det med å bruke de metodene som man har lagt inn allerede. Men hvis nå for eksempel jeg har en sånn modell der, et sånt landskap her, så hvis jeg nå for eksempel ønsker å sette inn at jeg for eksempel ønsker å lage en sirkel på mønnet her, så kan jeg jo enkelt gjøre det med bare å huke av CSV og bruke face, select face, og så huke av create selected vertex, så bare klikker jeg på mønnet der. Sånn, og så Toolsby, circle, og her har jeg brukt en liten målestokk, så her må jeg bruke en liten verdi, så må jeg bruke 1 der. Da får jeg ikke laget den sirkelen på mønnet der. Og hvis jeg nå selekter et face av den, så kan jeg gå på kamera, og så go to click point, eller set target to center of selected face. Så kan jeg rotere rundt den da. Og hvis jeg ønsker å lage det samme på den andre siden, så kan jeg jo bare klikke her på andre siden av taket da, og gå på circle og tredje circle. Sånn, får jeg lage en der også. Så, og hvis jeg klikker nå på, kan du gjøre det, hvis jeg nå klikker her på for eksempel hvis jeg nå klikker her, kan klikke på en vei her nede, hvis jeg klikker på den, så kan jeg jo lage en sånn sirkel der i veien også. Bare tredje sirkel, så fikk jeg lage en sirkel der også. Ja. Så det er litt morsomt å få til det der. Jeg kan liksom lage det hvor som helst. Og hvis jeg ønsker å lage for eksempel hvis jeg ønsker å ha et rør som går vinkelrett ut ifra taket her, så kan jeg jo enkelt lage det bare med å select face, og så huker jeg på CSV, og så bare klikk der jeg vil ha det røret, og så bare gå på Toolsby, og så circle, og så angi radius, og klikk tredje cirkel. Så. Hvis jeg nå går på group, kan jeg finne den sirkelen der, og dobbeltklikk på den, og så får den selekta, og så kan jeg bare ekstrakt den, for eksempel, 5, sånn. Fikk jeg lagd et rør der som går vinkelrett ut ifra taket. Sånn. Og ønsker jeg da også for eksempel å lage den her, så kan jeg bare klikke der, og gjøre det samme her, tredje sirkel. Sånn. Gå på group, names, og select den siste sirkelen der. Dobbeltklikk på den, og så extract. Og klikke på den. Lag et rør som går vinkelrett ut fra taket der også. Så det skulle jo være en god begynnelse til å få lage litt mer sånne avanserte, morsomme funksjoner. Hvis du ser nå her, så ser vi på
her borte så har vi en stolpe som står opp der, og den er jo ikke så stor, den stolpen der, sånn som vi ser det her også, men nå kan jeg jo demonstrere hvordan man kan select små detaljer her i 3D-vinduet. Select face, og så ikke hooka på den CSV, og så bare klikker den, og så på den, prøver også å klikke på den stolpen der. Så ser vi at dukker opp group name mann, jeg bare kaller det for mann. Men da er det altså mulig å select så små detaljer, eller enda mindre også hvis man vil. Nå kan jeg bruke kamerafunksjonen go to click a point, så vel kamera flyttes til det punktet der da. Eller det blir flyttet litt bortenfor det punktet da. For at hvis at jeg har flyttet kameraet helt til det punktet, så hadde det jo ikke vært så lett å se hva man ser. Men hvis jeg nå trykker en backspace på tastaturet, så kommer jeg tilbake der. Og nå kan jeg også bruke jeg kan jo faktisk lage en sirkel på den stolpen der herifra, med hooka opp i CSV, og så bare, ja, da må jeg være stødig på håndene for å treffe da. Klikk circle var til, og angi radius, og klikk 3D-sirkel. Og hvis jeg nå går på kamera, go to click point, så ser vi at det kom en sirkel der. Sånn. Og den sirkelen, den lagde jeg også på denne avstanden der da. Så det var jo litt morsomt å få til. Ok, det var vel det. Det hadde jeg vist på denne gangen. Okay, thank you for watching.